Jeg elsker bygge fyrjon, jeg elsker nokturna, jeg elsker det grøna græsi, jeg elsker suttje ut av skjegg. Og jeg vil færre øyre lengt for jeg verja nokturna og verja omkvarver rundt av domakken. For jeg nær siden til arbeid jeg som journalister og Emilus og Vokspotne, da skriver jeg en greina rød om en oljedalsing av Torsjønner, eller ut Torsjønner havn, det var havnavaver, rattelig idla dolka, til jeg kjipet mest olje og skjegg. Vi lukta av oljen på Milos noen effekt søvna for ut at snakka av brandvesene og tærskjøtt og at her er en skip mist minst 2000 liter av olje. Det lå i oljen jeg og jeg kan jeg male nærre og fann og det av at man hei illgrunna om at et av skip, et føreskip, hei mistes oljen. Jeg ringte til reieren av sin kjip noen, og han sier at ja, det passer jeg, tar jeg kjip, hei mist dere, og ja, tar jeg du ikke bo fra. Men tar jeg du ikke mist sånn jeg, og han visste jeg sånn at jeg blir olje og kjøen, og Arne tar mist olje, og det var noen russere som hadde mist te oljene. Helt alle var i oljene løye, og visste ikke om han er rent mye i påsene. Og det visste seg at det hei han ikke. Tui ta kanninga var gjørt av oljene, man kunde DNA-kannan og søtte, man hukte, tog en rikva røntun av oljene rundt for seg som seg hana var, så fann man det av at dette var olja som kom öll fra einu kipe. Og te kipe visste så veri det til førska kipe. Så reierne er steg her, og loj upp grunn av meg, han sier at det hadde ikke mist 2000 liter, men i verlegan hun høtta mist faktisk 2000 liter. Vi tar det samlet i mange av olje og spiller tidsen opp. Så, ja. Jeg har ikke rennet livet for sånn fall, ikke? For det første er med så olje og kjegg, og så vil det neste rennet gå med det, og så er det jo noen øre skiltene. Jeg kan ikke bruke til nærkast som helst. Det er viktig at byrådspolitikere og landspolitikere stander sammen og røyne løsende troplegget. Men det viser seg at landspolitikerne er jo ikke noe donerlig til dette. Det er jo enn ikke løst troplegget vi gjør. Oljedalsingon, det blev vi att hämta och jag har hot till att vi som bojra skulle färja ut och göra och vidare själv. Och här har vi ett uppskott och det här kommer ut på att en sådär är roi som heter som miste sådana går olja och kägg och inte så mycket som säger fra att de skulle simpelthen inte få lov till att lägga oss en skip i Torsan Ravn. Vi skulle nokta att häga mot det här med vi bryter och tjockor. Det er gongkjøn du driver sin rahana gjalde, hvis det henter. Men det tykker slikst av det henter, tog at oljedalsingar tar skildast nastan alt i åkjøtene. Og hvis avleggene er så ekvislige for reier og uge, så skulle det følgjens fylla olje og nok syrja fire at ungen olje for er kjegv. Det rikker olje preventivt, og ja, hvis okkur reier og uge skulle komme i at haft olje og uge, så kunde jag säga fra beina vägen, så kunde jag själva få en eka möjlighet att han hade själva att jag gällde för att få rensa oljen uppåt. Men jag hade simpelthen när jag ska hemma och fattla i sådan malen och vi måste simpelthen stäcka som talsyn. Jag hade gångt simpelthen inte långt. Jag vet att som politiker halta att hade bort vi, att jag gångt över Havnagjald och Havnagjald är så rävlig när jag säger för ekonomin i Torsland kommunen. Men vi tatt kvært, er veldig til offre i Sintra Havnagjaldet. Og jeg tykker vi heller ikke at det er noe som samlet og frontet fra reierøyene, det er ikke innkjøp bruk av Torsjønne Havn. Vi tar aller flest reier i Kila menn, og her var til sjåmenn eisene, maskinmeister, de passer på. Det er nærkere idioter som ikke stod og passer på. Og der skulle vi boke på plass, og det er viktig. Jeg vil løse enda troplegene, da vet jeg at jeg vil ha tid eisene i rute. Vi kunne gjøre det sammen, men det krever ikke at de sitter kross vi med og bor oss vel noen 11. november. Vel med, det skulle være rettelig å kjøle godt vel.